Jag kan ju spela en kreativa uppgifter på skolan. Kan du då se på det? Følger med da, følger med hva som skjer. Sitter og ser på hvor mye fravær Dina har for eksempel, og hvor ofte Jostein ikke er på årsavling. Og så lage en timeplan. Akkurat den siste så har jeg gjort det med vattnet, så kan man få opp av det beste rundt på en vann. Så slipper jeg å gå ut av kontoret, jeg kan bare være inne der og følge meg. Jo, det er artig som nevner kamera, faktisk. For at vi gjør en så opprett kamera på kontoret ditt. Det er ikke mulig. Nei, det er jo... Jeg vil jo tida vise på det. Nei, det er ikke mulig. Kanskje vi tar en titt på hva... Jeg skriver rommet hver eneste måned, skjønner jeg. Home. All by
hard to be sure. Sometimes I feel so insecure. Tidsmaskin og lurer litt på hva du driver med nå, 20 år etter. Jeg hater fotball. Du hater fotball, ja. Ja, du har hatt god tid til å gjøre mye forskjellig. Det noe spesielt du har drivet med de siste 20 årene, eller? Nei, jeg har drivet dank. Trygg da fra NAV. Trygg, ja, men det høres spennende ut. Så du har ikke noe etterutdanning av noe slag? Etterutdanning er for pyser. Jeg ser at hårveksten din har kommet seg litt. Det har kommet litt mer rundt skuldra. Fordi jeg så pen! Det går jo ikke. Nei, vi tar det igjen. Hairy ain't scary. Faen, ikke noe. Jeg skal ikke ta opp det her.